Dresskledde menn har møtt frisk ungdom. For de neste gjestene har vært I New York for å delta som ungdomsdelegater I FNs generalforsamling. I 14 dager så fikk de oppleve FN-systemet på nært hold. Og før avreise var Petter Høyem fra Skeiv Ungdom hos oss og snakket om forventningene. Jeg tror jeg kommer til å komme tilbake med ganske mye frustrasjon sikkert. Det det alle har forespill med på forhånd, at det FN det en organisasjon som, tross at vi elsker den her I Norge, så fungerer den veldig tregt. Det veldig mange stemmer som skal snakke veldig mye, og det veldig lite action sånn sett. Ingrid Grov Mannsverk. Tusen takk skal du ha. Og til deg, Petter Høyem, velkommen tilbake. Tusen takk. Dere har da, for det første så har dere blogget for oss mens dere har vært I New York, så alle som har vært på vår hjemmeside har fått kunne lese hvordan dere har hatt det, men levde turen opp til forventningene dine, Petter? Ja, jeg tror det siste jeg sa før jeg dro herfra, det var at det kommer til å være fascinerende, det kommer til å være frustrerende, og det tror jeg også en adjektiv enn jeg fortsatt blir brukt I dag. Det var fascinerende, og det var frustrerende. Alt I alt så var det en veldig, veldig lærerik opplevelse å være I New York, så jeg glad jeg fikk ta turen dit. Og jeg glad jeg har kommet tilbake også med den lærdommen jeg har derfor da. For de som ikke så sist gang da du var her, så dere altså ungdomsdelegater, og dere ble valgt ut I regi av Landsrådet for norske barn- og ungdomsorganisasjoner. Og et av oppdragene, Petter, det var at du skulle holde en tale. Og jeg synes jeg husker at du sa at du var ganske nervøs og litt usikker. Hvordan ble det da når du kom opp på talestolen? De gikk bedre enn de forventet, men også nervøsiteten la seg litt den rett før jeg skulle holde talen, fordi at talen var ganske sent ut på ettermiddagen, og etter hvert så hører man veldig mange innlegg, og det veldig mange kjedelige innlegg, det veldig mange innlegg som blir lest rett opp fra papiret, så da kjente jeg at liksom, lista var lagt relativt lavt av liksom, våre kollegaer rundt de 60-70 år gamle som hadde vært der de 50 siste årene av sitt liv da. Så det skulle ikke så veldig mye til for å komme med litt ekstra ungdomlig energi og engasjement til å liksom heve den litt over de andre innleggene. Da. Så det gikk bra. Ingrid, hvordan synes du det var å møte et dresskledd miljø I FN? Det var jo akkurat som jeg forventet. Ganske mye middelalderende vestlige menn I dress. Det slår meg jo at jeg skjønner ikke hvor alle de knallbra damene I det systemet. I forhold til at hvert land har jo en representant, og sånn sett det demokratisk, men det så sinnssykt overtall av menn som sitter der. Hvordan det, altså, hvor mye innsikt fikk dere? Hvordan det avtaler blir inngått der? Det litt mingling og avtaler på bakrommet? Ja, det jo absolutt det. Det vel, jeg snakket med ganske mange av de unge som nye inne I systemet, som synes det en naturlig ting at avgjørelsen blir tatt utenfor møterommene I på en måte små fraksjoner mellom land I stedet for inni de store salene. Fordi makten ligger jo ikke I de store demokratiske organene hvor alle representert, men gjerne hos de få og de rike som møtes på en kafé over en øl eller noe sånt. Men hvordan ble dere to mottatt av de andre der? Vi har vel en kuriositet, vil jeg tro. Vi kom jo litt sånn unge og dumme og ferske inn I systemet, og folk veldig glad for å ha oss der og klappe oss litt på hodet og si at det jo hyggelig å ha ungdomlige representanter til stede. Men samtidig så det nettopp fordi at I FN så det litt trynefaktor. Man skal kjenne folk. Det et spill det legges opp til, som gjør at vi har jo alltid muligheten til å være med og følge de samme spillereglene som andre. Vi har jo veldig vanskelig for å kunne delta på lik linje som dem som har vært der og kjenner folk der fra før av. Så vi blir litt sånn redusert til hyggelige kuriositeter der, men heldigvis også finnes det jo en gang iblant så treffer man på folk som faktisk interessert I å høre våre perspektiv på saker. Så det var en god opplevelse også, tross alt. Men dere møtte begge FNs generalsekretær Ban Ki-moon. Yeah. Og vi har et bilde her av deg, Ingrid, hvor du har møtt han. Men du må fortelle, altså Kofi Annan ble jo ofte sett på som en sånn løve, en veldig sånn positiv og flott fyr. Kan man si det samme om denne fyren? Jeg vet at jeg har uttalt at hvis man ser på Kofi Annan som en løve med karisma, så Ban Ki-moon I forhold en rotte. Og jeg står på en måte for den uttalelsen da, fordi hvordan kan en så viktig verdensorganisasjon som FN, rett etter Kofi Annan, putte inn en mann som, når vi snakket med han, ikke var så veldig visionær. Men hvordan var det å håndhilse på han? Hvilken kjemi fikk du med? Jeg regner jo med at jeg en av de flere tusen han håndhilser på hver dag. Jeg skulle på en måte
ønsket at det ikke bare var en litt eldrende mann med tynt hår I dress, men at det faktisk var kommet inn en strålende dame på banen. Mm. Men nå det da det finanskrise, det problemer I Kongo. Det nå FN kan vise hva de står for? De vil jo påstå det, fordi at den problemen vi står ovenfor I dag, det jo globale problemer, virkelig. Det ikke et problem vi kun har I Oslo, det ikke et problem vi kun har I Norge, men et problem vi har I hele verden. Og da må det jo også problemet må løses på en global måte, og der jo FN kanskje det beste møtestedet man tross alt har. Det finnes ikke så veldig mange alternativ. Og det kommer ikke til å finnes noen alternativ på lang, veldig lang stund heller. Og derfor tror jeg at FN, tross alle sine feil og alle sine mangler, uunnværlig I dag. Rett og slett fordi at vi ser at verden henger litt for tett sammen til at vi kan løse problemene alene. Helt til slutt, nå har dere vært der nede og sett hvordan ting gjøres blant de store gutta. Det fristende å komme dit en gang og jobbe, Ingrid? Jeg tror vel kanskje ikke at jeg kommer til å ønske å jobbe på et så høyt nivå, selv om det internasjonal politikk. Og på tross av det jeg sa I sted om hvor avgjørelsen tas, så klarer man jo å ta avgjørelser. Man klarer å få fortgang I ting, man styrker og demokratiserer en viktig verdensorganisasjon. Men jeg vil jo heller jobbe på lokalnivå, på grasrota hjemme I Norge, hvor endringene skjer I folks hverdag. Dere to skal få lov til å være med oss litt på nett-tv etterpå, så dere skal bare bli sittende.